His name is... yes, we do. Yeah, do you want to say it? Do you want to tell us? We've thought about his name for a while, and we've settled on Noah Hendricks. Noah Hendricks. Yes. I Norge var det rekordlavt antall fødsler i 2017. Gjennomsnittet i Møre og Romsdal har også gått ned, men her på fødeavdelingen i Volda går statistikken motsatt vei. Heldigvis så var det i fjor en rekord i fødsler i Volda. Vi hadde 509 fødsler, og det er det meste vi har hatt siden 1995. I fjor var gjennomsnittsalderen på norske førstefødende 30,7 år. Dersom vi går 30 år tilbake, var gjennomsnittsalder ved første fødsel om lag 26 år. Jordmor Gunvor Bergem Lia har en idé om hvorfor nordmenn nå venter lengre med å få barn. Som sagt så tenker jeg det at utdanning og jobb er noe som norske familier prioriterer høyt. Matthew og Camilla ble andregangsforeldre denne uken. For de nybakte foreldrene var det andre faktorer som spilte inn. Because we were both doing other things in the world, and I don't know, it was just never the right time when I was younger. I passed out halfway through the birthing process, so. The midwife said it hadn't happened for 14 years. Yeah, so at one point I'm trying to hold a camera and be supportive while I'm passing out. I'm on the floor, and she's literally pushing a baby out. And he is the drama queen on the floor with a towel on his head. Yeah. Oh my God.